Her ser du fuglejuletreet mitt, som er noe av det som gir meg mest julestemning. Det er veldig koselig å ligge i sofaen og se ut på det. Og jeg har tatt noen bilder nå av denne julen å dele med deg, så du skal få se både hvordan treet er pyntet og noen av gjestene jeg har hatt på besøk. Blåmeisen er en av hagens mest trofaste. En fremmelig liten kar som mest av alt liker meiseboller, og da spesielt de hjemmelagde. Men han begrenser seg jo slett ikke til å spise bare meiseboller. Blåmeisen er nokså altetende, og her ser du han spiser av bløvglanderne. Kjøttmeisen er den litt større slektningen til blåmeisen. Den spiser også litt av alt, blant annet små fuglenekk, selv når disse er nedtynget med kramsnø. Denne sorte skjønnheten er en svarttrost, og svarttrostens favorittmat er så absolutt rosiner. Fuglen er litt tyngre i sessen enn mange andre, men er det rosiner i sikte, så er den villig til å strekke seg langt. Den er også svært glad i meiseboller, og som du ser så kan det være smart med skikkelig oppheng på fuglematen du henger ut. En annen favorittmat for svarttrosten er epler. Og røde epler er jo noe av det enkleste jeg kan henge ut på fuglejuletreet. Jeg har også en gråtrost innom av og til, men den blir stort sett sittende i nabotreet og se på, for selv om den er større enn svarttrosten, så lar den seg faktisk skremme vekk av denne. Flaggspetten har ikke vært av de enkleste å filme. Han har foretrekt å sitte på baksiden av treet. Her ser du han leker karusell på en meisebolle i bakgrunnen, og på framsiden spiser kjøttmeisen av en annen meisebolle. Meiseboller er av det mest populære fuglematen du kan tilby, og du kan enkelt lage disse selv ved å følge oppskrift på moseplassen. Det er ikke til å komme unna. Ikke alle fugler er like gode venner. Og de mest kranglevorne er svarttrosten. Den liker slettes ikke å spise sammen med annen trost. Men på julaften, like etter klokken tre, landet det fire svarttrost i fuglejuletreet og spiste sammen i fred. Her på moseplassen holder altså selv fuglene julefred. Håper du har hatt en fin jul, og så ønsker jeg deg et riktig godt nytt år. Har du lyst til å lære hvordan fuglematornamentene er laget, så finner du bloggpost om det på Moseplassen, hvor du også finner mye annet om fugl i hagen og annen hageglede.